Dørøy? Skal ikke hun få? Alle skal få. Alle skal få. Hvem er jeg til nekta? Skal ikke hun få? Hun skal få. Skal ikke hun få, og hun skal få. Jeg er nå direkte inne her fra Praha. Det er 23.6 i dag. Skal ikke hun få? Men ja. Vi jsme měli vidět pokus Jekateriny Bronislavové. Zdaruj. Je to kouka, která skutečně zám. Da utsikten fra leiligheten. Og et aggregat. Jo, det er kanskje det der. Hei! Her er det her da i taket! Woo! Fett. Ikke så jævlig. Jeg håper at det står retard. Er det her da i taket her, eller? Hæ? Hæla i taket, sa han. Skal ikke... Skal han få? Hæla! Ja! Så skal jeg prøve... Nei, det går faen ikke! Vent da. Ok, nå skal vi slå av... kalde føtter. Det er fort helvete. Det er bakhånd. Njett. Jo, kom igjen da. Det blir mer luft nå. Hvis jeg tar vekk venstrebeinet, høyrebeinet, så blir det Uff, for meg. Ja, jeg klarte det. Jeg skal ha en øl for det.